Hei, mitt navn er Ronny Andersen. Jeg var reiselivsdirektør for Destinasjon Sørlandet fra 2000 til 2011. Akkurat nå så står vi i Vestre Strandgate, og bak meg så ser dere bygget der vi hadde våre kontorer det meste av tiden. Så der formidlet vi både markedsføring, turistinformasjon og også prosjekter innenfor kurskonferanse og sånt. Så vi hadde en flott tid og en fin gjeng som jobbet der. Noe av de tingene som gjør at jeg husker dette veldig spesielt, det er når jeg først kom inn som reiselivsdirektør, så var det snakk om å få refinansiert organisasjonen, som innebar både slanking av organisasjonen og avslutning av en del prosjekter. Det var en ganske tung tid, men vi klarte å refinansiere og fremskaffe en økonomisk sunn organisasjon. Det jeg videre var veldig opptatt av i min tid som reiselivsdirektør, var å for det første to ting. Det ene er å gjøre organisasjonen uavhengig av eksterne inntekter i form av medlemsavgifter og tilskudd fra det offentlige. Og det andre, å øke kompetansen innenfor profesjoner relatert til reiselivsmarkedsføring og drift. Også dette med at det offentlige hadde en sterk påvirkning av utviklingen av reiselivet, var en stor utfordring for organisasjonen, og det gjorde at vi brukte forferdelig mye tid på og respondere mot det offentlige. Samtidig så var det offentlige en finansiell bidragsyter, så det var en vanskelig avveining å ta hele tiden. Men vi klarte det til slutt og gikk videre, og i forhold til det å øke kompetansen, så var det det å fokusere på de aktiviteter som var viktige for reiselivsbedriftene i området, og bidra til at de hadde en sunn utvikling, og både innenfor når det gjaldt profesjonelle utføring av verskapsrollen, og også få flere gjester til våre reiselivsbedrifter, som hadde stor betydning for hele Kristiansandsregionen.